heter Line Marie. Jeg er fra Fredrikstad og jobber som HMS-rådgiver i Grønn Jobb. Som HMS-rådgiver så veileder jeg bedrifter i kartlegging og risikovurderinger, og bistår bedrifter i påleggsgjennomføring i tilsynssaker. Det beste med å jobbe i Grønn Jobb, det er alle kundene våre. Det er den store variasjonen i bransjer, i arbeidsoppgaver, i ulike mennesker man møter, og ulike problemstillinger man møter i hverdagen. På fritida så bruker jeg veldig mye tid sammen med min sønn på 5 år, Hans Fredrik. Vi er mye ute på Hvaler, vi er ofte på båtturer på sommeren, og vi bruker mye tid på oppussing og hus.